Hei, jeg tenkte jeg skulle dele en av narsissistene sine metoder for å manipulere sannheten. Og det er en ganske dum metode når du først tenker over det. Det de gjør, altså vanligvis så sier de sin versjon. Og da er det liksom ord mot ord, og så er det førstemann til mølla. Førstemann som kommer til noen har egentlig monopol på sannheten. Men det er en annen teknikk nå, for at vi med på sosiale medier, der er det screenshot av Messenger, jeg ser hva vedkommende skriver. Men det narsissister gjør, og hvor de feiler, det er at de påstår noe, og så skal de vise hva du har skrevet. Men de gjør en bommert. De viser bare det negative med deg. De viser ikke hele samtalen. De viser ikke hva de har sagt. Så folk får se sammenhengen. Det er bare liksom det at jeg kan liksom for eksempel hisse deg opp, og så tar jeg et screenshot av den ene delen der du faktisk sier herregud for en drittsekk du er, og så påstår jeg bare det at ja, vedkommende er aggressiv. Det som du egentlig skal gjøre for å håndtere det her, det er, ok, hva er det egentlig det står i? Kan jeg få se hele samtalen? Og da er de bøsta. Men sannsynligvis så vil de nekte på det. Takk for meg.